You so fucking precious when you smile. Yeah. Hit it from the back and drive you wild. Yeah, yeah, yeah. Girl, I lose myself up in those eyes. I just had to let you know you're mine. Hands on your body. Hvordan har dere fått tak i bokseren min? Boks... Hva faen? Det er jo solid is. Hva er det her for noe? Nei, dere har lite fast, er det det? Hva faen er det? Da gjør det faktisk. Sikkert ikke en briljante idé. Jeg åpner på lokket, og så skal jeg snu lokket opp ned. Nå har vi sett inn i skapet til Markus, ja. Så når han løfter opp de baked beans-greiene sine, så renner alt ned. Det der var bra. Ok, hvis jeg sier det da. Skal jeg slippe nå, eller? What? Jo. Ja! Gang, gang. Ja! God dagen, god dagen. Jeg hører du er ganske... irritert i dag, Sigurd. Retake. Det virker som du irriterer over mye i dag, Sigurd. Ja, jeg er sliten. Er du liksom sur nå? Svær er musefelle, og Zack ga meg utfordringen til å ta og utløse musefellet uten at den treffer meg. Ah, fitte! Ah! Ja. Så det er ikke noe ille? Det er ikke noe ille. Bare følg med nå. Nei, ikke noe ille. Det ja. Se her nå. Det er verre hvis du tar det på lillefingeren. Ja. Lillefingeren er jo verst, tror jeg. Ah, fuck! 3, 2... Det var ikke noe ille, da. Gjør det en gang til. Ingen milla-trening der, ass. Gå. 3, 2... Åh, dæve! Det er svin! Åh, fy faen, det er svin! Åh, fy faen! Åh, det svin som faen! Jeg er løs! Det er heftig, ass. Jeg er dempet som faen. Det er jævla kult. Hva er det, Merke? Hvem er det? Er det der du dro det, eller? Ah, ja, jeg vil faen! No, ikke meg! Åh, fy faen! Skifte, skifte! Oi! God damn it! Kommer til meg! Nei, det er en motbar! Er det tar jeg med? Nei! Nei! Jeg tror han var seriøs. Jeg tror han var på vei der, og han kjente mellom lufta på Sigurd. Jeg må huske hvor jeg er navn. Bare... Ah! Sorry! Det er bare en ekstra... Tannbørstene ser jo inn i en fisk. Jævla fisken! Jævla fisken! Oh my god! Du har sikkert tatt så mange ting. Åh! Ungo! Hva er det da? Åh, shit, det fikk ikke gjort. Jo. Han har ryddet den. Jeg ville tint opp fisken i hvert fall. Jeg ville i hvert fall ikke sett på fisken. Ser det her ut som en tannbørste? Jeg kan literally se en tannbørste og hva jeg har barbert meg selv med. Skal vi se, jeg kan lukte. Ja. Åh, fy faen. Men du er fornøyd. Nei, det var en bra fleit da. Jag är samma gamla vanliga. Våker runt i bilar automatiska. De är tragiska. Pumpa och dyker upp med min bror. Hej.
Nå er jeg i Trondheim, så jeg tenkte at jeg kan dra til Magnus og Oskar og overraske dem med at jeg er rett ut for døra deres. Jeg har lyst til at de skal begynne å gråte og alt det der, og være sånn, åh, jeg savner deg, Sofie. Men for, vi får sikkert en ganske annen reaksjon, sånn. Heyo! What the fuck? Ja, velkommen hjem da. Takk. Ja. Ja. Vil du komme inn? Ja, takk. Det var det. Jo. We got him, boys.